Kanskje mer dramatikk i vente, for nå skal det kåres årets mannlige popvokalist. Der er nominert Tilslørte bondepiker med Erling Bonde, Kjære sjømann med Jan Høyland og This Year's Loser med Jahn Teigen. Om prisvinneren sier juryen: prisen går til en artist som i 1978 beviste sin kvalitet både som sanger og revykunstner med en internasjonal, men likevel personlig preget plate som har erobret alle aldersklasser. Årets plate er This Year's Loser med Jahn Teigen. Hvem er det der? Det er en Per Morten. Det er håndjern her, også. Ja, det er litt, jeg springer, løper så raskt, så jeg vet ikke. Jeg måtte holde meg litt igjen her, så hadde jeg gått gjennom veggen. Ja. Og så nyklipp da? Nei, jeg satt på en nytt parrykk. Det var vanskelig å få den under den andre, men det gikk. Men skal du stå med han her ved siden av deg når du synger og alt mulig her nå? Nei, det er så jeg tenkte å klippe av de håndene her, sånn at jeg får synge ordentlig. Så jeg bare gjør sånn, så er han løs. Så jeg tenkte å klippe litt. Er det en slags sånn musikalsk livvakt, både ja, både i gang? Musikalsk politi. Han ser veldig musikalsk ut, ja. Ja. Det er ikke han Herodes Falsk, er det? Nei. Jo. Ja. Ja. Det er sånn det ser ut, han er jo liksom hemmelig på sangen. Ja, hemmelig politi. Ja. Du har jo hatt en makeløs suksess i det siste, særlig, men du har jo fått Spellemannprisen før også, før du var med i Grand Prix. Har du det? Jo, jeg har i hvert fall fått æren av å hente Spellemannprisen en gang før. Det var med i første året det var Spellemannpris, det var vel i 71 år. Mm-hmm. Det var med en gruppe som het Popol Vuh, som fikk prisen for poporkester eller noe sånt. Ja. Men så liksom var det i fjor da, da kom jo det der enorme gjennombruddet ditt med Grand Prix og sånt. Ja. Kan du forklare det? Går det an å bli sist, sånn, og så blir den store vinneren? Ja, enten så blir du først, eller så blir du sist, liksom. Det er ikke noe mellomting, altså. Nei, du ble jo begge det, eller? Ble det? Ja, jeg mener du ble sist. Ja, jeg ble både sist og først. Nå er det først. Ja. Det er mye lettere å tape, for da har man ikke noe forsvaret. Nei, men hvis man vinner, så skal man gjerne forsvare det man har tapt. Ja, men etter dine, men etter dine suksesser nå i siste, så har du mye å forsvare, ja. Ja. Det har jeg grunnen, ja. Det går vel bra. Det du skal synge her nå, så vidt jeg forstår, så er det et stykke som heter I'll give it up. Ja. Jeg gir opp. Gjør du det? Ja, det heter Jeg gir opp. Gir du opp? Ja, nei. Ikke enda. Men det er, jeg skal synge den med norsk tekst, og da heter den det motsatte. Det heter den Jeg gikk opp. Det er bare for å... Jeg gir ikke opp. Jeg gir ikke opp, ja. Nei, det er fint for Norge da, at du ikke gjør det. Ok, hjertelig. Da skal vi se hvordan vi skal få det til. Jeg har det godt, jeg blir ikke lykkelig av en.
Kajok.